Nå har jeg av en eller annen merkelig grunn, eller merkelig er det jo ikke, man kjenner jo meg. Jeg havnet 1200 meter oppe i fjellene, vest i Makedonia. Byen her heter et eller annet rart. Det er ikke byen engang, det er et tettsted. Nå skal jeg få være med å kjøre ned igjen, for at dette er noe av de verste, eller beste, eller morsomste, eller bratteste veiene jeg har kjørt på. Takk med normal bil. Så hvis du ikke liker å se kjøring på bratte veier, så ikke se på. Da er vi først. Byen heter, eller tettstedet heter Nistrovo. 1200 meter over havet. Hjelmebilen. Veldig viktig. Hvertfall her. Belte. Hvertfall her. Ikke sikkert hjelp for mye. Sånn, bilen opp. Da, vi må kjøre. Mesteparten av veien er det ganske fint, men det er et par interessante steder. Se veien litt nedi der også. Helt sånn sted som dette her, at leiebil firmaen så for seg at skulle kjøre, tenker jeg. Slutt på hvem jeg leier av, så det fikk jeg ikke fram. Det står i hvert fall Europcar baki der, dagens reklame. Er så fin vei at det. Snø og 20-30 kuldegrader. Sommeren kan bli opp til 40 varmegrader. Litt varmere enn Norge. Skopje ligger 240 meter over havet. Høyeste punkt i Makedonia er vel 2700 meter over havet. En del elver, blant annet Vardar. Og en del demninger. Prøv å dra ut strøm. Litt skrapping. Det må jeg regne med. Så jeg egentlig møter noen biler, så tenker jeg at dette her er helt innenfor. Så ned og dit skal vi. For det meste gode veier. En del motorveilandet, 120-sone. Masse bomstasjoner. Det er innenfor. Gjennomsnittsprisen er vel 5 kroner eller noe sånt nå. På en bompassering. Da kjører vi helt rundt oss selv. Sånn, da skal vi videre med. Da skal vi ned dit vi skal etterpå. Nå må vi se ut av sidevinduet for å se veien, vet du. Fin utsikt. Og skikkelig sik-sak. Så får vi bruke sivinduet litt for å se veien. Veldig mye av det her er kildevann, eller i hvert fall vann som kan hentes og drikkes. Ikke så mye innlagt vann rundt omkring.
motorveien, ja. Det er fullt rattutslag i hver sving her. Se fra den veien her på vinteren med masse snø og masse kuldegrader. Sikkert ikke helt framkommelig. Ikke helt bra å skrape opp den bilen her, kjenner jeg første person som leieren. Morsomt det. Nå har den gått 629 kilometer, og jeg har kjørt 578 av de. Skrømme på den bilen her, fordi det var ingen når jeg plukket den opp. Da var den helt rett ut av boksen ny. Det er bare velstand og fin vei. Ikke så veldig mye blader på trærne enda heller, det er bare litt sånn knapper, så ganske likt hva det er i Norge. 16 grader ute akkurat nå, ca. 1100 meter over havet er vel kommet ned på nå.
helt rundt og tilbake. Men det er nesten så i speilet for å se hvor du skal. Frem tilbake der han kommer ifra. Da er vi etasjen under. Her nede kommer det som er interessant på begynnelsen av en, eller dette før på slutten. Den er så bratt at det er for bratt for grus. Skal vi sette den i første, for at jeg husker at det var veldig bratt her. Litt rødt ned på kanten der. Litt mer for å sige nedover her. Hei, fjell! Så vet du ikke å vise hvor bratt det er, men det er ganske rett nedover. Igjen bruker jeg vindulet. Der nede, da skal vi... Der går jeg ned rundt seg selv. Kan snakke om trollstigen. Autovern her er forresten ikke veldig god på her. Ganske rett ned. Da var vi nede på flata igjen. Ganske grei bil egentlig. Det er det kjent folk også. Yes, det var en liten bratt tur. Nå skal jeg komme tilbake til hovedstaden. Det er en halvannen times kjøring. Og så er det plutselig tilbake til Norge. Mer sjåast.